Som førstemann på en trafikkulykke er det veldig viktig at du først sikrer skadestedet, for eksempel må ta på refleksvest, og varsle nødetatene. Da kan du bruke for eksempel appen 113, så vil også nødsentralen se nøyaktig hvor du når du ringer. Når du ringer 113, vil en medisinsk erfaren operatør kunne hjelpe deg med råd og veiledning underveis på skadestedet. Etter å ha sikret skadestedet og varslet 113, må du hjelpe pasienten. Og da kan det være lurt å huske tre ting. Du må sikre fri luftvei, slik at pasienten får puste. Ser du om pasienten blør, må du stoppe ytre blødninger. For eksempel ved å presse hardt mot der det blør. Sørg for å holde pasienten varm. I Norge blir en skadd pasient kald uansett om det vinter eller sommer, og uansett hvor du i Norge. Nedkjøling gir økt blødning og alvorligere skade. Derfor er det veldig viktig at du pakker inn pasienten. Ta din egen jakke, teppe andre ting, pakk inn pasienten, og ikke sitt i en varm jakke og pass på en kald pasient.